Nei, jeg tror bare vi kjører på, så kommer de, får de sette seg litt etter hvert. Jeg tenkte som en liten åpning i dag, så vil jeg kjøre litt videre på det som Even holdt på med litt sist gang i åpningen, litt trusforsvar. Og det blir ikke en veldig, veldig lang lekse, men jeg tenkte jeg ville stille dere et spørsmål. Hvis en kristen søster eller bror kommer og spør deg om hvorfor, hvordan kan vi vite at Bibelen er Guds ord? Har vi et enkelt og greit svar på det? Eller må vi henvise dem til en lang taleserie? Eller må vi henvise dem til en bok som du kjenner en eller annen skrevet? Har vi kristne et godt, og, eller vi som sitter her for å spisse denne mer inn, har vi et godt svar til hvordan kan vi være sikre på at Bibelen er Guds ord? Og ja, tenk litt på den. Jeg fikk høre et veldig godt svar av han sette Nathan, eller Nathan Busenitz, en som underviser kjerkehistorie på masterseminari. Og da tenkte jeg jo, han her underviser jo kjerkehistorie, så litt underveis så får vi sikkert, kommer han sikkert til å fortelle at det var under deg og de kjerkefedrene og sånn og sånn, og det møtet der, da ble Bibelen liksom stadfestet, og da fikk han liksom, ble han satt i sammen, men det kom aldri. Så fikk det meg også til å tenke litt at, ja, hvordan var det i grunn vi fikk denne Bibelen, og hvordan kan vi vite at det er Guds ord? Og da sa han det så fint, så dette, han tok et eksempel, så sa han det, i USA så er det jo mange ganger sånn at, etter møtet ferdig, hvis du er en gjestetaler, så blir du, må du gå tilbake til menigheten og hilse og si ha det til alle som liksom er i forsamling og sånn og sånn. Og så kommer de kanskje og sier det var en god tale. Men av og til så er det noen spørsmål også. Så sa han det at han hadde opplevd og fått det spørsmålet en gang. Etter talen liksom, det er en lang kø, flere hundre folk som skal ut, og så er det litt eldre damer som spør, hvordan kan vi i grunn vite at Bibelen er Guds ord? Så er det liksom litt sånn at, ja, ok, har du en time liksom, er du med? Men så tenkte han, er det virkelig sånn at vi må sette dere ned og snakke om det temaet der i en time for å kunne bli overbevist? Og har vi ikke noe liksom, et kortere og mer konkret svar vi kan gi til det spørsmålet? Og da sa han dette her, så jeg synes var, ja, vært med meg, bedde seg fast i sinnet mitt. Han sier det at vi kan vite at Gamle Testamentet er Guds ord på grunn av det ble bekreftet av Jesus. Og vi kan vite at Nye Testamentet er Guds ord på grunn av Jesus autoriserte det. Det vil si, Jesus ga apostlene autoritet. Så hele Bibelen blir i grunn bekreftet og vertifisert av Jesus selv. Og det synes jeg er veldig godt, at vi må liksom, så enkelt og så greit er det. Gamle Testamentet tror vi på grunn av Jesus bekreftet det. Nye Testamentet tror vi på grunn av Jesus ga det autoritet. Han ga apostlene autoritet og sa at dere tale skal få tale Guds ord. Og så kommer det et lite menn da. Ja, men hvem er Lukas evangeliet? Han var jo ikke en apostel. Men vi vet at Lukas var en nær venn og en lege som fulgte etter Paulus, som skrev ned det som han sa. Ok, greit. Ja, hvem er Hebreerbrevet da? Vi er jo ikke peilig på hvem som skrev det. Mange vil si at Hebreerbrevet er antakeligvis skrevet av Paulus. Det kan jeg ikke si helt sikkert, men grunnen til de sier det, det er derfor det er veldig mye likheter i Hebreerbrevet, som kan ligne på mye av det som Paulus skriver. Sånn Paulus snakker og sånn Paulus skriver. Så antakeligvis var Hebreerbrevet skrevet av Paulus, eller av en nær venn av Paulus, eller en som kjente veldig godt til måten Paulus skrev på, hva Paulus skrev om. Jakob da. Jakob, han var jo ikke en apostel. Ja, men vi vet at Jakob var bror av Jesus. Og da ser dere hvordan vi på en måte kan gå gjennom de forskjellige brevene og gi enkle og gode greie svar. Og jeg ville bare få dette temaet litt ned på bakken, sånn at det ikke bare blir deg med høgskoleutdannelse som kan gi et godt svar på hvorfor vi kan vite at Bibelen er Guds ord. Så jeg bare, til slutt så vil jeg bare gjenta det igjen, at vi tror at Bibelen er Guds ord, eller vi vet at Bibelen er Guds ord, på grunn av Gamle Testamentet blir bekreftet av Jesus, og Nye Testamentet blir autorisert av Jesus. Han ga det autoritet. Så med det så tar jeg med et par sanger, og så hjemme.